lagene på vei ut på kunstgresset. Espen Ruud, André Hansen, to av de rutinerte hos kveldens gjester. Eller vi synes jo Ole-Erik kom inn og endret kampbildet for oss sist. Og med dødballfoten til Herman Stenger, så det alltid fare på fære for motstanderen. Og håpet, det bygges opp på tribunen. Her kommer hjørnesparket, og det Valsvik som kommer til avslutning. Da. Ja, fin flikk. Og Elias Hoff-Melkersen drar bort den, og så setter han den elegant i gålet. Fagi stopper av Thomasson og Busu med et par gode involvering, men så taper han neste duell. Fagi, i tredje stoppe! Denne gangen så Tvelde bak duellen. Det kan gi et telleresultat. Det en god avansering her fra Fanel Tvelde, men avslutningen rett på Bråtveit. Til Nore Ingebrigtsen. Åh, det et bra forsøk. Ser ut til å ha kontroll der, Bråtveit. Til Vilde. Har tid og rom her. Litt til Midtskogen. Ole-Erik Midtskogen. Kommer han til avslutning. Åh, det gjør han. Den stiker seg utenfor. Timer det godt i duellen. Krasnici, sterk der, men så mister han ballen. Da kan Odd få muligheten her, Midtskogen til Tvelde som skyter. Og så sitter han for Fabiele Tvelde! Han brant langt større sjanse enn det der i første omgang. Dette her godt satt. Litt ekstra godt også for Tvelde. Som hadde muligheter i første omgang. Her så klinker han den forbi Bråtveit. Satt opp av Midtskogen. Det bra trøkk i avslutningen. Men den ikke veldig langt ut til siden. Det nok kanskje litt dekket der, Bråtveit. Fra Stengel, Ingebrigtsen. Hører den på tvers, så går den fra Svensen via til Vilde. Thomasson vinner neste del. Terkelsen har på seg rundt. Fagi plukker opp. Prøver skuddet. Åh, det bra snert i det. Men André Hansen med på. Han har godt gjort dialog i Thomasson. Rekker den. Teknikk når han får kontroll også. Innlegget ute der, og ny avslutning rett på André Hansen. Jørgensen til Mitinen. Svensen. Innlegget fra Bakai, retning Midtskogen, vinner sin duell. Men det god kommunikasjon mellom Valsvik og Bråtveit. Tilbake i feltet. Toye vinner den første duellen. Det Terkelsen der. Melkersen, fint mottak. Sterk der med mann i rygg. Til Terkelsen, Vilsvik kommer Søsene for oss og ballen her. Lars Kristoffer, Vilsvik legger inn mot Melkersen som ikke treffer. Terkelsen på tvers og Fanji. Espen Ruud får klarert til slutt. Midtskogen til Tvelde. Det rom og kontre nå for Odd. Tvelde kan utfordre Toye her. Gå på avslutning. Returen fra Bråtveit. Ingebrigtsen, han demper den faktisk. Et avslutningsforsøk. Han legger egentlig ballen godt til rette for seg selv, men det blir ikke det helt store. Men Odd beholder ballen. Og Espen Ruud. Njai og Kjeldal kom inn for en uke siden mot Lillestrøm.
Valsvik. Vilsvik header inn igjen, og der Vedert, og så det Hansen med en kjemperedning, men ikke over, det Terkelsen. De kaster seg inn og blokkerer. Til Velde, på Skuddal. Kabeidens trekker en avslutning, ikke noe store problemer for Bråtveit. Inn mot Valsvik, Ivansjevic stiger i duellen, Sivert Westerlund. Det blir ikke noen kontring der for Odd, for kampen over. 1-1 ender det i Drammen etter at Godse leder til pause.